Velkommen igjen til Bent og Haralds videoblogg. Vi har blitt utsatt for de verste prøvelser og pinelser her i Kan du slå Bent og Harald etter at disse flotte damene, Karo og Gro, har slått Åmot og Kjus. Vi har gjennomført fire konkurranser. Vi har spist lakris, vi har drukket vann, vi har gått planken, stått planken i hvert fall, og blitt sminka ut i det ugjenkjennelige. I hvert fall du, kjære. Nå er det finale. Dere utfordrer oss på sminke, som var vår verste bortebane noen gang. Nå har vi invitert dere til vår hjemmebane. Dere skal kommentere dere, slik vi har kommentert dere. Er oppgaven forstått? Oppgaven er forstått. Yes. Det er ikke noe angreknapp. Jeg kan ikke ta det om igjen. Det er der og da. Det går ut til 1 million mennesker. Flotteste lesba på... Det er ikke noe angreknapp. Ja, kjør på! Ja, Norge er kommet inn i denne kampen. Etter å ligge under 2-0 så er vi nå oppe på 4-4. Hammerseng kjører et kryss mot Lunde. Oi, oi, oi! Hva skjer der? Oi, oi, oi! Hammerseng, hva er dette? Slutt å syte, da, Hammerseng! Du rusler ut av banen. Nei, hva er dette for noe? Hva er dette for noe? Nå kommer Marianne Rokne innpå, men hun har rykket opp på hierarkiet, men det er ikke det vi vil se. Hvor er landslagskapteinen? Hvor er landslagskapteinen? Hvor er Hammerseng? Og tenk å miste EMs beste spiller allerede etter drøye 6 minutter, dere. Dette her hadde vi aldri trodd. Vi har hatt ikke noe å hvile på øynene på etter at Hammerseng gikk ut der. Den flotte, spenstige, veltrimmede kroppen. Se her, jenter. Armene er på verre, og vi er klar for OL i Beijing, dere! Uten flotte, veldreide Hammerseng! Uten Hammerseng? Det er fantastisk! Er det mulig? Ok, da er vi klare igjen. Norge har tatt time-out. Vi samler troppene. Marit Breivik har gitt sine instruksjoner. Danskene legger ut kvinne for kvinne. Henriette Mikkelsen er på Norges banehalvdel. Kristine Lunde tar ballen til Karoline Breivik. Og gjennom! Karoline, dyre Breivik! Norge elsker deg, Karoline Dyhre Freivang! Etter 6 år uten mesterskapsmedalje, vi har tatt noe gull siden 1999, dere, så er det Karoline Dyhre Freivang som sender oss tilbake hjem til håndballtronen. Det er ikke til å tro, dere. Se på jentene og omfavne hverandre. De er så glad, de er nesten like glad som du og jeg oppe i bua her! Karo skårer! Karo skårer! Torer er borte, takke dompanelet! Putt like høflig! Det er mye som gikk ad undas i denne kampen her, men det driter vi nå! Det driter vi! Gullet er vårt, dere! Gullet er vårt! Ja! Fantastisk innsats! Jeg faktisk er redd for jobben. Full av selvtillfredshet så tenkte jeg at dette blir på en måte 3-2 til oss, men... Den blir lei, den her. Ja. Jeg lurer faktisk på om vi går for uavgjort. Ja, det synes jeg. Det er greit. Hvis vi tar originalen, det blir litt vanskelig. De tre første øvelsene var på en måte sånn raskest, hardest, ikke sant? Greit. De to andre er litt sånn kunstneriske. Det er litt sånn skjønn. Det er kanskje litt feil, men hvis dere er med, så er det 3-3. Ja, det er greit. Takk for kampen. Takk for kampen. Veldig artig. Også? Og så, som vi sier alltid når vi har kommentert en rasende spennende EM-finale, hei svusj!